Colicare InStore er en tjeneste som håndterer den siste delen av vareflyten, helt ut i butikkhyllene. Undersøkelser viser at den største andelen av logistikkostnadene påløper nettopp her. Colicare InStore tilbyr en rekke logistikktjenester i butikk. For importører, butikkjeder, kjøpesenter og leverandører. For butikker i kjøpesenter tar vårt InStore-team imot og registrerer inn varer, kontrollerer pakksedler og rapporterer avvik. Vi pakker ut, alarmerer og gjør varene salgsklare før de plasseres i butikk. Prising, oppsett av kampanjetorg og salgsmateriell gjøres ved behov. Paller og emballasje fjernes og sorteres. Optimalisering i siste ledd av vareflyten gir både besparelser og effektive rutiner i din butikk. Butikken er innbydende og ryddig, og du gir kunden en positiv handleopplevelse. Vi har mye mindre rot i butikk. Vi på jobb trives mye bedre. Og det har bidratt til det viktigste av alt, nemlig økt salg. I form av da økt antall plagg per ansatt. Vi har bedre BF, ikke minst. Og vi klarer budsjettene våre mye, mye bedre og lettere enn før. Colicare InStore kan vise til konkrete resultater på opp til 40% besparelse på logistikkostnader. Varene kommer raskt på plass i hyllene. De butikkansattes kapasitet frigjøres til å kunne fokusere på salg og service, som igjen skaper økt omsetning. Colicare InStore. Logistikk helt ut i butikkhyllene.